Og da har jeg skrevet om deg, Jan-Britt Rustad, at du skuespiller, utdannet ved HINT. Og jeg har det på engelsk her, så på engelsk heter det The Nord-Trøndelag University College. Du medlem av Kompani Konstellasjonen, hvor du både regisserer og jobber som skuespiller. Men dere har kanskje et kollektivt regiansvar. Det kan dere kanskje snakke om litt selv. Ja, så det du sier om meg nå, det kan du egentlig si om Ina også. Nemlig, for det er det... Jeg har den struktur. Samme bakgrunnen. Ja, for jeg skulle si at det samme gjelder for Ina Kiberg, så sier jeg det riktig, som også er utdannet ved HINT, og medlem av Konstellasjonen, og jobber som skuespiller og regissør. Jeg tror jeg skal la dere få lov til å bruke tiden deres, så jeg ikke bruker opp den på meg. Jeg setter på klokka, siden jeg litt streng. Og så sier jeg, vær så god, presenter. Tusen takk. Ja, vi da som sagt Konstellasjonen, og vi består ikke bare av Ina og meg. Vi fem skuespillere, alle utdannet ved skuespillerutdanningen i Nord-Trøndelag, kanskje bedre kjent som HINT. Et studie som har sine røtter i fransk, visuelt, verbalt, eller jeg mener fysisk, ikke nonverbalt heller, men fysisk teater. Og vi har base i Trondheim. Vi her for å presentere vårt siste prosjekt, Ugler i mosen, som siste del i en barneteatertrilogi. Og vi kan fortelle litt kort om det. Vi har med en liten film som dere skal få se snart. Tenkte bare skulle si først litt om prosjektet. Det altså Ugler i mosen. Det en forestilling for unger fra 6 til 9 år. Og ja, den siste delen i trilogien som en barneteater-trilogi, nonverbal visuell. Måten vi har jobbet frem forestillingen på har vi gjort gjennom verksteder i samarbeid med en tredje klasse ved en skole i Trondheim og mentor Lise Hovik, som har vært med oss på det. Og i den arbeidsprosessen så har vi jobbet med tema i forestillingen som vennskap. Og sammen med de her barna så har vi snakket om hva et vennskap hva det består av, hvordan man blir uvenner og i det hele tatt mye forskjellige ting rundt det. Det her har vi gjort i samtale, og vi har jobbet med tablåarbeid, og vi har utforsket rom, klasserom, gymsal som scenerom. Vi har jobbet med dem med det visuelle uttrykket i forestillingen, og latt dem få møte karakterene. Og det Huttistuttene, som verdens lengste verdensmestere. Og vi har latt dem få lov til å, både gjennom tegninger og samtaler og tekst, latt dem få skrive og tegne hvordan de ser for seg Huttistutten, hvor den bor og hva den gjør og i det hele tatt. Og det har da til slutt blitt til forestillingen vår Ugler i mosen, som handler om Huttistutten og deres møte med vennskapets lunefulle sida, kan man si. Ja, vi vel det prosjektet som har på en måte hatt urpremiere da, allerede, selv om det skal være et sånt mellom... men det altså intern urpremiere. Vi skal jobbe videre til høsten, en god uke til, for den blir jo aldri ferdig med en forestilling, og vi fremdeles i utvikling. Så den offisielle urpremieren vil mest sannsynlig skje på Sesam sin festival i november. Som har fått støtte av Nordisk Råd i dag. Yay! Da tror jeg at vi, før vi går videre, eller vi kan gå videre med å se en liten filmsnutt som fra verkstedene, klippet sammen litt hva vi har gjort i de forskjellige verkstedene. Tre har det vel vært. Og så snakker vi litt videre etterpå. Og ender opp i forestillingen. Ja. Da flytter vi oss litt. Kan jeg få lov å si hva den heter? Det Jan-Britt.
to. Og jeg heter Elisabeth. Okay, det kan ikke bli bra. Hvis vi lærte som om herre arke, for eksempel en jente, hun blir mobba, hun blir leise, hun blir stengt ut, føler seg fritt og lei, og hun får aldri bli med i leken. Men så kan det ta veldig lang tid før hun sier fra. Veldig, veldig, veldig lang tid. Men når hun først sier fra, føler hun seg enda litt bedre. Og alltid så er hun litt bedre på hver dag når hun hører at folk tar henne litt om på alvor. At de ikke skal ta henne på. De sier unnskyld og prøver alt. Og vi prøver å gjøre det godt igjen. Dere ser aldri de ripa. Det går aldri. Det går aldri bort. Det er liksom fortsatt så hjerte. De jakter på biller. Hvor er billene? Der er billene. Det er en bille i hvert fall. Og her er stabburet inni. Thank you.
dere hørt lyden bedre enn det vi hørte hjørnet der. For det var noe gullkorn her. Noen forklaring av hvordan det var å bli mobba med det arket. Som en jente to plutselig fortalte i denne sammenhengen når vi snakket om vennskap. Vi har jobbet med å utvikle forskningsspørsmålet i lag med Lise. Det har utviklet seg gradvis underveis, og vi har endt opp med det som vi til slutt synes var mest spennende, og det er jo det som er målet med et forskningsspørsmål. Og det lyder sånn her. Hvordan involvere barna i forestillingens moralske dilemma og gi dem mulighet til å respondere følelsesmessig? Og så har vi noen underpunkt, noen spørsmål vi stiller oss i tillegg. Får barna et reelt valg? Manipuleres de gjennom vår dramaturgiske berg- og dalbane? Og er gruppedynamikken styrende for valget? Det har vært sentralt for oss i arbeidet med det interaktive og være på utkikk etter det ekte. En ekte interaksjon. Og det har vært skikkelig utfordrende. For det første så mener jeg med ekte at det ikke skal være et... Vi ønsker ikke at det skal være et hinder for det kunstneriske. Altså det skal ikke være et oppstopp i forestillingen, og nå skal vi gjøre noe interaktivt, nå skal barna få lov til å være med. Det skal være en naturlig del av handlingen. Ikke nødvendigvis bety noe for utfallet av forestillingen, og det har det heller ikke gjort. Vi har forestillingen lagt fra A til Å, skuespillerne vet hvor de skal hen. Men likevel så skulle det være en viktig del, noe som betydde at det var ekte, at når skuespillerne spør om noen ting, så skulle ikke være noe fasit, at det skulle bli et ja. Så hvis man får et nei, så er det krise for skuespilleren. Så vi var på jakt etter det her ekte. Og da har vi i forskningsspørsmålet vært opptatt av følelser, for det er ekte av følelsene som vi greier å sette i sving i løpet av denne forestillingen i hver enkelt unge. Det er i alle fall ekte, om ikke noe annet. Det er jo vanskelig målbart for alle utenfor. Men vi kan anta gjennom det vi nå har erfart, at vi har sett i gang følelser rundt det. Og vi kan jo forklare litt mer rundt den, hvis vi har tid. Ja. Vi har 3 minutter. Ja. Kjapt, den delen i forestillingen der du kanskje kan... Vendepunktet. Ja, vendepunktet i forestillingen er der vi har lagt opp til en mest deltagelse, kan man egentlig si. Og det var den scenen som dere så litt fra helt på slutten av filmen, der Hutt, som hun heter... Karakteren går gjennom publikum og får tilbake tingene sine. Dette skjer etter at det har vært en krangel mellom de 3 karakterer i forestillingen. Og hun som dere så, hun er på en måte sjefen av de her 3. Og kan til tider oppføre seg ganske dårlig. Og det er sånn ungene blir kjent med de her 3 karakterene. Det er en tydelig sjef, og så er det 2 som dilter litt etter. I løpet av forestillingen så tar de litt over etter hvert, og det begynner som en leik som de får med seg ungene på, der de stjæler tingene hennes, og så leverer det ut til publikum og sier noe, gjem det, og viske og prøve å holde hun unna. Og det her eskalerer, og erfaringsmessig så har vi sett i forestillingene som vi har spilt, at ungene blir veldig med på det, og det blir som en sånn hel virvelvind som går gjennom gymsalen. Ungene blir veldig giret opp, og så stikker de her 2 syndebukkene plutselig av, og Hutt blir igjen alene med ungene. De 100 ungene. Som har vært med på ertinga. Og hun har jo hatt et veldig statusfall, og er interessert i å prøve å komme seg opp igjen, og vil ha tilbake tingene. Og det er jo der ungene får... Det vi... antar eller mener selv er et reelt valg. Skal vi gi tilbake eller ikke gi tilbake? For Hutt har jo ikke fremstått som en engel og fortjent kanskje å få litt juling av de 2 andre. Men så her har vi laget et sånt komplisert situasjon da. Sånn at det er veldig vanskelig å velge for ungene.
Og vi har vår dramaturgiske strategi har jo vært å ta dem med på den her berg- og dalbanen av følelser. Sette dem i en situasjon hvor de må reagere på det som skjer. Men det vi opplever at de er med på den her som Ina sier. De er med å mobbe. De er helt vill. De vil ta imot sakerne og gjemme dem og snakke med sidemannen hvor de skal gjemme det og alt det der. Men når det er over og hun sitter alene og så kommer og spør om å få fint, så snur ungene igjen. De fleste gir tilbake ganske raskt. Andre bruker kanskje halve forestillingen eller på å bestemme seg om hun skal få tilbake eller ikke. Noen har kommet helt i etterkant av forestillingen og levert tilbake. Sånn at det foregår ulike følelsesmessige prosesser. Og vi kan jo stille spørsmålet om de har hatt et reelt valg, som vi sier. Det er jo en gruppedynamikk her som det alltid er i publikumssammenheng. Vi gjør gjerne det naboen gjør. Men følelsene inni, rundt det en gjør, tenker vi, det er ekte. Selv om vi ikke kan lese det, kanskje direkte. Men vi vet, her er det masse følelser. Vi har hatt roping, vi har hatt booing. Vi har erfart at nå er det slutt.